Det skjedde da jeg oppdaget at hun var utro. Jeg heter Erik, er 34 år gammel og kommer fra Bergen i Norge. I mange år trodde jeg at jeg levde i et moderne eventyr med kvinnen jeg hadde valgt å elske. Ingrid, 31 år, litteraturlærer ved det lokale universitetet. Vi møttes i en liten bokhandel i sentrum en høstdag, da vi begge prøvde å nå den samme gamle utgaven av Knut Hamsun. Det var det mest klisjéfylte og samtidig mest magiske som har skjedd meg. Vi klikket umiddelbart. Hun var følsom, kultivert, med den rolige sjarmen som er typisk for norske kvinner, men med et blikk som skjulte en hel verden. Vi gikk raskt fra å snakke om bøker til å tilbringe hele kvelden sammen, drikke vin, le, diskutere ideer og legge planer for fremtiden. Vi bodde sammen i 6 år. Leiligheten vår hadde utsikt over fjordene. Vi våknet til lyden av måker og sovnet til en petroleumsblå himmelen som speilet seg i vannet. Vi levde godt, hadde økonomisk stabilitet og en behagelig rutine, kanskje til og med for behagelig. Så da Ingrid foreslo en pause i forholdet vårt, med begrunnelse at hun trengte å finne seg selv og revurdere sin identitet, respekterte jeg det. Ikke uten smerte, selvfølgelig. Jeg følte meg litt fortapt, men jeg stolte på henne. Jeg har alltid stolt på henne. Hun flyttet midlertidig til søsteren sin, og sa at hun trengte litt avstand for å finne ut av ting. Vi fortsatte å snakke sammen hver dag. Hun sa hun savnet meg. Hun sa hun elsket meg. Hun sa hun bare trengte litt tid. Det var i denne perioden at noe inni meg begynte å forandre seg. Små detaljer begynte å plage meg. Svarene hennes ble kortere, mindre kjærlige. Jeg begynte å legge merke til at meldingene hennes alltid ble sendt på samme tid, som om de fulgte en rutine parallelt med vår historie. Mistillit er et gift som sniker seg inn sakte, men som etser som syre. En kveld følte jeg at noe var annerledes. Ingrid var mer fjern enn noensinne. Hun sa hun var trøtt og skulle legge seg tidlig. Men jeg fikk ikke sove. Jeg satt og så på gamle bilder av oss, samtalene våre på WhatsApp, og prøvde å finne feilen i systemet, det nøyaktige øyeblikket da alt begynte å gå i oppløsning. Da bestemte jeg meg for å gjøre noe jeg aldri hadde gjort før. Jeg tok den gamle bærbare datamaskinen vi pleide å bruke sammen, og logget meg inn på Facebook med hennes brukernavn. En desperat, invasiv handling, jeg vet det. Men noe sa meg at jeg måtte se. Og der var det. Meldinger. Mange. Utvekslet med et navn som fikk blodet mitt til å fryse, Jonas. Hennes kollega i avdelingen, gjesteprofessor fra Oslo. Jeg kjente ham allerede. Vi hadde spist middag sammen en gang, da han var hjemme hos oss. Jeg syntes han var hyggelig, men ikke noe spesielt. Nå, når jeg så hvor intime meldingene var, hvordan hun kalte ham min tilflukt, og hvordan han sa, bare med deg føler jeg meg hjemme, ga alt mening. Hjertet mitt sank i brystet som en stein på bunnen av fjorden. Sviket var ikke bare fysisk. Det var emosjonelt. Hun hadde delt med ham det hun en gang delte med meg, latten sin, frykten sin, hemmelighetene sine, planene sine. De snakket om reiser, om fremtiden, om å bo sammen, når alt var på plass. Jeg hadde lyst til å skrike, men alt jeg klarte var å sitte stille. Verden virket å snurre rundt meg. Jeg leste og leste meldingene om igjen, som om hjernen min ikke klarte å bearbeide virkeligheten. Det var som om Ingrid jeg kjente hadde vært en illusjon. Eller verre, som om jeg hadde vært den siste til å innse at kjærligheten allerede var borte, at jeg var alene i et hus hvor bare jeg fortsatt bodde følelsesmessig. Neste morgen var noe annerledes. Duften av kaffe virket ikke like innbydende, og hennes god morgenkyss kom med en forsinkelse og et subtilt avvik i blikket. Jeg ville tro at det bare var tretthet. Tross alt kan den norske vinteren tinge selv de sterkeste sjeler. Men det var noe der, en ubehagelig stillhet, et tomrom der det før hadde vært letthet. I dagene som fulgte, hopet tegnet seg opp som snøen foran døra. Først var det meldingene på mobilen, som hun begynte å skjule. Elise, som aldri hadde brytt seg om privatliv mellom oss, tok nå med seg telefonen på toalettet, så med den under puta og LO lavt i skjermen som om verden utenfor var mer interessant enn livet ved siden av henne. Når jeg spurte, sa hun at det bare var en gruppe kolleger fra jobben. Så kom unnskyldningene. Avlyste middager, jobbarrangementer som varte langt ut på natten, ekstra møter som dukket opp ut av det blå. I Bergen, hvor alt stenger tidlig og tiden er kostbar, ga ikke noe av dette mye mening. En kveld bestemte jeg meg for å hente henne på overraskelse.
Jeg sa at jeg var opptatt, men tok bilen og kjørte til firmaet hvor hun sa hun var i et viktig møte. Jeg ventet på parkeringsplassen, med motoren slått av og lysene slukket, og holdt øye med hovedinngangen. Hun kom ikke ut derfra. 20 minutter senere så jeg henne komme ut fra en sidegate og raskt sette seg inn i bilen til noen jeg ikke kjente. Det var en mann, høy, gråhåret, han virket eldre enn oss. Bilen kjørte mot sentrum, og jeg fulgte etter med skjelvende hender. De stoppet foran en liten, diskret restaurant utenfor turiststrøket. Gjennom vinduet kunne jeg se dem le og utveksle blikk som jeg kjente godt, det var de blikkene hun pleide å gi meg da hun fortsatt elsket meg. Hjertet mitt satt fast mellom rattet og halsen. Jeg gikk ikke inn. Jeg bare satt der, parkert i mørket, og kjente natten skulle invadere brystet mitt. Alt jeg hadde undertrykt i ukevis, tvilen, mistroen, sinnet kom til overflaten med brutal kraft. Hun var utro mot meg. Og det var ikke en feil, et feiltrinn. Det var noe planlagt, gjentatt. Det var et valg. Jeg dro hjem med hodet tomt. Jeg lå våken hele natten, stirret i taket, lyttet etter hver eneste lyd, ventet på lyden av nøkkelen i døren. Da hun endelig kom hun inn som om ingenting hadde skjedd. Jeg prøvde å late som om jeg sov, men tårene mine hadde fuktet puta. Hun la seg ved siden av meg. Og sov. Rolig. I det øyeblikket visste jeg at noe i meg hadde forandret seg. Det var ikke bare tilliten som var brutt. Det var bildet jeg hadde av henne. Det var ideen om oss. Men jeg konfronterte henne ikke. Ikke ennå. Jeg trengte å forstå mer. Jeg trengte å se med egne øyne hva hun skjulte. Og jeg trengte vite hvor langt hun var villig til å gå med den løgnen. Og det var da jeg tok beslutningen som forandret alt. Jeg ville følge etter henne. Jeg ville finne ut hele sannheten, selv om det ødela meg innvendig. Jeg våknet neste dag med et tungt hode. Jeg hadde ikke sovet godt. Bildet av Cecilie på verandaen, gråtende, gikk ikke ut av hodet mitt. Jeg elsket henne fortsatt, selv etter alt. Men smerten var der, stikkende i brystet, som en splint som ble mer og mer betent for hvert sekund. Jeg gikk på jobb som en zombie. Lars stirret på meg i noen sekunder da jeg kom inn på kontoret. Han visste det allerede, selvfølgelig visste han det. I en liten by som Tromsø var det ingenting som forble hemmelig lenge. Henrik, kan jeg snakke med deg et øyeblikk? Sa han og ba meg komme inn på kontoret hans. Selvfølgelig. Jeg lukket døren og sto der. Han kastet ikke bort tiden. Jeg er lei for det som skjedde. Jeg kjenner ikke alle detaljene, men Cecilie, hun ringte meg i går. Hun sa at du hadde funnet ut. Jeg nikket, uten å klare å si noe. Hvis du trenger litt tid, noen dager, kan jeg ta over for deg. Takk, mumler jeg. Men jeg tror jobben er det eneste som fortsatt gir mening. Han nikker med et forståelsesfullt blikk. Og det var det. Ingen andre nevnte saken i løpet av dagen. Stemningen var tung, men de behandlet meg med respekt. På vei hjem var stillheten i bilen øredøvende. Da jeg kom hjem, var huset rent, middagen ferdig, og det lå en lapp på bordet. I dag skal jeg ikke insistere. Jeg vet at du trenger rom. Jeg elsker deg. Cecilie. Et øyeblikk var jeg nær ved å gråte. Dette var kvinnen som skrev brev til meg da jeg tjenestegjorde i militæret. Som gråt sammen med meg da vi mistet vårt første barn. Som var sammen med meg da faren min døde. Hvordan kunne alt gå i oppløsning på denne måten? Men snart kom sinnet tilbake. Hun ødela alt for Lars. For impulsens skyld. Ego. Manglende kjærlighet. Den kvelden drakk jeg. Noe jeg sjelden gjorde. Og jeg ringte Mea, søsteren min. Jeg vet ikke lenger hvem hun er, Mea. Jeg trodde jeg kjente kvinnen jeg giftet meg med. Men nå virker hun som en fremmed. Henrik, elsker du henne fortsatt? Ja, svarte jeg uten å nøle. Men er det nok? Det ble stille i den andre enden. Noen ganger er kjærlighet ikke nok. Noen ganger sårer den oss mer enn ensomheten. Jeg var stille i flere lange sekunder. Synes du jeg bør tilgi henne?
Jeg synes du bør tilgi deg selv først, for at du fortsatt vil prøve. Jeg la på med et tungt hjerte. Natten gikk sakte. Jeg drømte om bryllupsdagen vår. Snøen falt lett, og Cecilie smilte til meg ved alteret. Et rent, ekte smil. Hvor gikk alt galt? Neste dag ventet Cecilie på meg i kjøkkenet. Kan vi snakke sammen? Jeg nikket. Jeg skal ikke rettferdiggjøre det jeg gjorde. Jeg tok feil. Jeg var svak. Jeg såret deg. Men jeg elsker deg, Henrik. Og hvis jeg må bruke resten av livet på å prøve å gjøre det godt igjen, så gjør jeg det. Jeg så henne inn i øynene. Det var smerte der, ja, men det var også ekte anger. Hva om jeg ikke klarer å glemme, spurte jeg. Da skal jeg hjelpe deg å huske hvem jeg var før jeg var utro. Og for første gang på flere dager gråt jeg. For innerst inne ville en del av meg fortsatt tro. Jeg ville fortsatt prøve. Men tilgivelse, oppdaget jeg, skjer ikke i et øyeblikk. Det er et daglig valg. Og jeg visste fortsatt ikke om jeg hadde styrke til det. Den lørdagskvelden hadde alt for å bli minneverdig, og det ble den. Men ikke på den måten jeg hadde forventet. Hilde insisterte på at vi skulle spise middag på en ny restaurant i Bergen sentrum, med utsikt over Vågen. Hun kledde seg som hun ikke hadde gjort på lenge. Høye hæler, håret satt opp i en elegant knute, en marineblå kjole jeg kjøpte til henne på vår 3-årsdagen. Hun var vakker. Det fikk meg nesten til å glemme forvirringen inni meg i noen minutter. Jeg bestilte en dyr vin, noe vi ikke hadde gjort på lenge. Servitøren var hyggelig, bakgrunnsmusikken var lett, og til og med været bidro en sjelden klar norsk sommerhimmel. Alt virket perfekt, men det var bare en fasade. Og jeg visste det. Hilde snakker mye. LO for mye. Berørte hånden min som hun gjorde før. Men øynene hennes fulgte ikke med på gestene. De skalv. Til hun, mellom 2 gaffelfull med torsk, sa: Mikkel, jeg må fortelle deg noe. Jeg stivnet. Jeg visste allerede hva som ville komme, men å høre det fra henne gjorde fortsatt vondt. Jeg vet det, svarte jeg tørt, uten å løfte blikket. Hun svelget tungt. Hvordan? Jeg leste meldingene. Siden turen til Oslo. Og jeg så deg også. Med ham. I hytta. Stillheten som fulgte var øredøvende. Hun la sakte ned bestikket. Uttrykket hennes var en blanding av sjokk og skyld. Hendene hennes skalv over servietten. Hvorfor konfronterte du meg ikke før? Fordi jeg ville høre deg. Jeg ville se om du fortsatt var i stand til å fortelle meg det. Å velge meg. Å være ærlig. Hilde prøvde å holde tårene tilbake. Sminken holdt ikke. Mikkel, det var ikke bare utroskap. Jeg var fortapt. Trengende. Du trakk deg så langt unna etter aborten. Vi sluttet å snakke sammen, og berøre hverandre, og se hverandre. Og det rettferdiggjør at du lå med en annen mann? Stemmen min steg, skjelvende. Nå gråt hun virkelig. Jeg ville ikke at det skulle bli slik. Det var en feil. Jeg angret i det øyeblikket det skjedde. Men det var for sent. Jeg trakk pusten dypt. Jeg så på henne som om hun var en fremmed. Og kanskje var hun det. For sent, ja. Jeg betalte regningen, la igjen drikkepenger og reiste meg. Hun kom etter meg og ropte lavt etter meg på gaten, mens hælene hennes snublet på brosteinen. Men jeg snudde meg ikke. Da jeg kom hjem, pakket jeg en koffert. Jeg skulle ikke reise langt, jeg trengte bare å komme meg vekk fra det forurensede stedet. Jeg dro til foreldrene mine på Askøy. Den natten regnet det kraftig. Og jeg gråt enda kraftigere. Men den virkelige smerten skulle først komme. De påfølgende dagene var en virvelvind. Jeg flyttet midlertidig tilbake til foreldrene mine på Askøy, hvor den kalde sjøluften alltid roet meg litt ned. Der, mellom de grønne fjellene og det konstante brølet fra bølgene, prøvde jeg å samle bitene av det som var igjen av meg. Telefonen ringte. Meldinger kom inn. Hilde prøvde å forklare seg, be om tilgivelse, si at hun ville gå i terapi, at hun ville gjøre hva som helst for å gjenopprette det hun hadde ødelagt.
Men jeg var for utmattet til å svare. Morgenvandringene langs fjorden ble mitt helbredende ritual. Å puste inn den kalde luften og lytte til stillheten, som bare ble brutt av fuglene, fikk meg til å føle meg levende, selv om jeg hadde smerter. Jeg begynte å skrive dagbok, noe jeg aldri hadde gjort før. Å få følelsene ned på papiret, uten filtre, var befriende. Månedene gikk. Jeg begynte å jobbe som skipselektriker igjen, og viet meg til jeg kunne. Litt etter litt innså jeg at livet ikke trengte å være perfekt for å være godt. Jeg lærte å akseptere at kjærlighet kan være komplisert og smertefullt, men også en stor skole. Jeg flyttet aldri tilbake til Hilde. Skilsmissen var vennskapelig, uten store konflikter. Hun fant sin vei, jeg fant min. I dag, når jeg ser på fjorden, husker jeg at det er kraften som støttet meg i de vanskeligste øyeblikkene ligger. At svik, uansett hvor bittert det er, ikke trenger å definere hvem vi er. At motet ligger i å fortsette, i å begynne på nytt. Hvis du går gjennom noe lignende, skal du vite at du ikke er alene. Smerten er ekte, men håpet er det også. Takk for at du fulgte denne historien. Hvis den berørte deg, legg igjen en kommentar, del den med dem som trenger å høre den, og ikke glem å abonnere på denne kanalen for flere ekte historier om liv og kjærlighet. Vi ses i neste video.